IKT-sikkerhet er en stadig viktigere del av arbeidet med sikkerhet og beredskap i kraftforsyningen. Og i takt med den digitale utviklingen så har det blitt økt oppmerksomhet på hvor viktig dette er nettopp for forsyningssikkerheten. Jeg mener at NVE gjør et grundig og godt arbeid med IKT-sikkerhet i kraftsektoren. Allikevel så vil det alltid finnes muligheter til forbedring. Til dette er slike forvaltningsrevisjoner svært nyttige, og jeg ønsker å bruke funnene og anbefalingene fra denne rapporten til å videreutvikle dette viktige arbeidet. President, i rapporten konkluderer Riksrevisjonen med at NVE ikke har i tilstrekkelig grad påsett at det er god beredskap for å håndtere IKT-angrep i kraftforsyningen, og at OED ikke sikrer seg god nok styringsinformasjon om IKT-sikkerhetstilstanden i kraftforsyningen og resultaten av NVEs arbeid med IKT-sikkerhet. Riksrevisjonen kommer med en rekke anbefalinger for å styrke NVEs arbeid og sikre at NVEs rapportering til departementet gir tilstrekkelig styringsinformasjon om resultatene fra NVEs arbeid. Og revisjonens anbefalinger de tas på alvor, og flere av anbefalingene følges allerede opp gjennom arbeid som er påbegynt. Dette gjelder blant annet tilsynsarbeidet, veiledning til bransjen, kompetansehevende tiltak, videreutvikling av system for avdekking og deling av IKT-sikkerhetshendelser og oppdatering av beredskapsplanverk. Også anbefalingen om å styrke NVEs rapportering til departementet har blitt fulgt opp i styringsdialogen med direktoratet. Og det gjøres mye godt arbeid med regelverk og tilsyn med måten regelverket følges opp, men det er viktig å understreke at det er nettselskapene og kraftprodusentene som har ansvar for at IKT-sikkerheten følges opp i tråd med regelverket. President, selv om revisjonen har vært nyttig, så vil jeg påpeke at den kunne hatt enda større nytte dersom den hadde kommet på et senere tidspunkt. Kraftberedskapsforskriften ble oppdatert i 2019, da det blant annet ble innført nye krav til IKT-sikkerhet. NVE ga så virksomheten anledning til å tilpasse seg endringene før de startet å føre tilsyn andre halvår i 2019. Og så er vi jo alle fullstendig klar over pandemisituasjonen, som naturlig nok førte til redusert tilsynsaktivitet i 2020. President, jeg finner det naturlig at regelverksendringer først følges opp gjennom veiledning og deretter tilsyn. På samme måte må regelverksendringer få tid til å virke før en gjør vurdering av behovet for ytterligere grep. Men president, IKT-sikkerhet er viktig, særlig for kraftsektoren som kritisk infrastruktur. Og som jeg innledet med å si, så gjøres et godt og grundig arbeid, også i denne sektoren, også i dag. Men med teknologi som stadig er i endring, så vil det alltid finnes muligheter for forbedring. Og gjennom Riksrevisjonens gjennomgang så har vi fått konkrete forbedringsområder på bordet. Det er bra. Og jeg vet at NVE allerede er i gang med å følge opp disse, og jeg skal også sørge for at OED gjennom styringsdialogen holder fokus på dette i tiden som kommer. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Magne Rommetveit. President, Arbeiderpartiet ønsker en totalberedskapskommisjon. Det handler om å se risiko og beredskap mer under ett, og få et bedre samarbeid mellom de ulike ressursene. Totalberedskap og samordning av beredskap ligger vel til Justis- og beredskapsdepartementet, men allikevel tenker statsråden at dette kunne vært et nyttig grep for å styrke IKT-tryggheten, også i kraftforsyninger. Statsråd Bru. President, som representanten selv er inne på, så er dette et ansvar som ligger til justis- og beredskapsministeren, og hun er jo i salen, så mulig hun kan svare på spørsmålet etterpå. Jeg tror jeg skal holde meg til det jeg har ansvar for, og jeg er veldig enig med representanten i at kraftforsyningen er utsatt. Vi må sørge for at vi har god beredskap der, og derfor skal vi også følge opp de anbefalingene som kommer i rapporten, og det gjøres mye godt arbeid allerede. Ikke minst, som jeg nevnte i stad, med kraftberedskapsforskriften, den har vært viktig, og derfor er vi også i gang med å følge opp mange av de tingene som revisjonen også påpeker er viktig. Rommetveit. Jeg tenker på det å se dette under et hele, og selv om statsråden bare er statsråd for ett departement, så er statsråden også nestleder i et stort parti, som hun har synspunkt på dette. President, jeg står her i debatt i dag og snakker om IKT-sikkerhet i kraftforsyningen. Jeg tror jeg skal holde meg til det, og så kan representanten helt sikkert stille disse andre spørsmålene som er mer egnet for justis- og beredskapsministeren å svare på. Neste replikant er Nils T. Bjørke. Bjørke. President, det er jo fristende for meg når du begynner å snakke beredskaps,
kommisjon og totalberedskap, så må du fulle, men jeg skal ha respekt for ditt ansvarsområde og holde meg til kraftforsyning. Kan det være slik at den har vært så ivrig etter stadig nye IKT-system, større samkobling og alt for å få det mer effektivt, at den kanskje har hatt for stort fokus på å effektivisere kraftforsyning og samordning enn så den på en måte har glemt litt av sikkerheten på vegen og de nye risikobildene som kommer opp? Statsråd Bru? President, jeg har ikke grunnlag for å tro det. Og så merker meg jo også det at det har jo nettopp skjedd ganske mye viktig innenfor denne sektoren de siste årene, og vi trengte mer beredskap på feltet. Derfor var kraftberedskapsforskriften viktig at den kom, og at man nå jobber tett med å følge opp de tingene som Riksrevisjonen peker på som en utfordring. Men dette er jo også en bransje som preges av mye teknologiendringer som kommer fortløpende fort, så det å kunne holde et fokus på å jobbe med sikkerhet hele veien i et skiftende teknologisk situasjon er viktig, og det kommer vi til å følge med på. Bjørke? Ja, president, takk for svaret, men litt av utfordringen er jo, og det vil jeg jo alltid være i teknologisk utvikling, hvis den ikke passer på at den har sikkerheten med før den gjør de store endringene, men at svakheten dukker ofte opp i etterkant. Så burde ikke det være slik at den må ta en runde på sikkerhet før den innfører de store endringene som skjedde i kraftforsyningen siste året? Statsråd Bru? President, jo, det er jo litt det jeg også er inne på i mitt innlegg, at nå kom det ganske mange viktige endringer med den forskriften. De må få tid til å virke. Selskapene må få anledning til å følge opp regelverket, og at regelverket får sette seg. Og så må man selvfølgelig etter hvert også passe på å ha tilsyn for å sikre at det skjer. Men det er også viktig å understreke at det er jo selskapene selv som også har ansvar for å sørge for at sikkerheten er i tråd med det regelverket vi har. Og vårt ansvar er å sikre det regelverket, og at det er godt nok. Og i så måte så er også rapporten fra Riksrevisjonen god, og gir anbefalinger for videre arbeid på feltet.